Ja, Erik. Fredag i dag. Ny kamp igjen allerede i morgen mot Fredrikstad. Er vi klar? Ja, det vil jeg si. Det har vært en fin uke med fantastisk opplevelse her på den 16. Med Sandnes. Fin kamp fra vår side, gjerne den beste i år. Og så hadde vi fullt hus. Veldig god stemning. Og så dro vi til Voss og hadde en fin opplevelse der. Og vant 7-0. Og så venter det en veldig tøff oppgave på oss i morgen mot Fredrikstad. Fredrikstad ser ut som de har skumle hensikter i år og ønsker å være med helt inn. Hva gjør man som trener når man nå er på tredje kampen på 6 dager? Nei, det er ikke noe problem. Guttene er rigget for dette. Vi har fått brukt troppen gjennom uka. Guttene kommer til å være kjempefriske i morgen og kommer til å være klare og mobiliserte til å prøve å gjøre en god prestasjon igjen. Litt tilbake til 16. mai. Det var din første 16. mai som brandtrener her. Og 9 av spillerne som startet sin første 16. mai. Hvordan var rammene og ja, hva sitter dere igjen med? Nei, det var en kjempeopplevelse. Ga oss en veldig boost. Og så var det veldig gøy at vi kunne levere noe tilbake, for det var en fantastisk fin stemning. Og sammen med lag og publikum klarte å lage en veldig fin atmosfære her. Og det er noe som vi tar med oss videre, og noe vi kommer til å huske lenge, tror jeg. Hva kampbilde forventer du med Fredrikstad? La oss se. Fredrikstad er veldig offensive. Går på motstanderen og kommer til mye avslutninger. Er et farlig lag. Så får vi se om vi har det i oss og får kommet til mye avslutninger med oss. Jeg tror det kan bli en åpen og fin fotballkamp der begge lag har ønsket å vinne. Hvor mye selvtillit gir en sånn opplevelse som den mot Sandnes Ulf? Nei, men om det var 10 så blir vi sagt med sikkert et bedre fotballlag. Det er det aller viktigste, at vi får bedre og bedre prestasjoner, at vi er i utvikling, at vi ser mer og mer fornuftig ut fra gang til gang. Det synes jeg er gledelig. Så er vi mye mer aktive forsvarsspillere, synes jeg. Vi tar mye mer på framfoten i forsvarsspillet og vanskeligere spillere mot i den delen. Får mer brudd på motstanderen, mer gunstige brudd på motstanderen. Så flytter vi ballen i eget passningsspill på en bedre måte, og man kortere avstander i alt vi gjør. Derfor så ser det litt bedre ut nå enn det gjort tidligere. Strålende.